Tesla Model Y er preget av tynn lakk og mangel på både karosserifuging, deksler og understellsbehandling. For å kunne tilby en effektiv rustbeskyttelse av bilen, har vi utviklet et sett med deksler. Til hjelp med utviklingen av dekslene valgte vi Eker Design til å 3D-skanne, printe og lage prototyper. Etter omfattende utprøvning mener vi at vi har fått til en god løsning. Ja, her ser dere rustdekselsettet som vi har utviklet for Tesla Model Y. Vi har tidligere utviklet et sett for Model 3, og disse to platene er felles for begge de to settene. Mens resten av dekslene på bordet her, de er utviklet spesielt for Model Y. Disse to dekslene her, de hindrer sand i å sprute inn rundt fjærbeinet. Disse to er for å beskytte fjærtårnet over fjærbeina på hjulopphenget foran. Og de 4 dekslene vi ser der, de hindrer sand i å sprute inn rundt fjærbeinet. Mens disse 4 her, de beskytter på innsida av hjulbuene på Model Y-en, som har en litt spesiell hjulbueløsning. Disse dekslene er for å beskytte hjulkassene bak. Først og fremst bremserøret bak, og også området rundt støtdemperen. Livstidsgaranti mot gjennomrusting gir vi etter antirustbehandling og montering av de 16 rustdekslene vi har valgt å kalle RBY. Antirustbehandlingen foregår slik. Vi demonterer hjul, innerskjermer og understellsdeksler før vi sprøyter hulrom, hjulkasser, understell og hjulingspunkter. Til slutt monterer vi RBY-dekslene, innerskjermene og hjula.